Takk til Miss Aldri, som da for første gang nevnte at det allerede er erfaring med Belgias, eller med Nederlands da, omsorg, eller kall det hva du vil, for fanger fra et annet land. De har hatt faktisk Belgias største fengsel, befinner seg på Nederlands jord, nemlig i Tilburg. Det er en avtale som kom i stand i oktober 2009. Den tredje kraft i februar 2010, og skulle vare i to år, med en mulighet til forlengelse i tre år. Så man vil spørre om dette fortsatt eksisterer, og svaret er selvfølgelig ja. Det eksisterer akkurat samt som det var fra begynnelsen, eller nå da gått på overtid. Jeg synes det er viktig å trekke frem de erfaringene som er gjort med at belgiske fanger ble overført til soning i Nederland. Avtalen er en traktat som ble inngått, som jeg sagt, i 2009. Og overføringen startet altså i februar 2010. Kriteriene er at de må ha minst ett år dom. De må være fanger som har rømningsrisiko, uten at jeg vet mer hvorfor, altså begrunnes for et sånt kriterium. Det er behov for samfunnsvern skal være tilsvarende fengselets sikkerhetsnivå. Dette er et lukket fengsel. Og de ønsker å prioritere fanger som ikke har behov for hyppig overføring til Belgia, for medisinsk behandling eller familiære grunner, og har lavt behov for rehabilitering. Det er de kriteriene som ligger i avtalen som blir gjort gjennom Belgia og Nederland. Europarådets komité for forebygging av tortur besøkte Tilburg fengsel i 2011, og jeg har lyst til å referere noen av de erfaringene, eller det merkemannene, og hva de fant ved sitt besøk i Tilburg. Dette er jo åpent tilgjengelig på nett under da Europarådets CBT-side på nett. Først for selve overføringsvedtaket. Det var en sterk kritikk av at vedtakene var preget av tilfeldighet, og i mange tilfeller mente sektet at dette var ulovlig vedtak. Og de ble truffet uten at det var mulighet for fanger å opponere mot vedtakene, eller også prøve disse rettslig. Selve den praktiske gjennomføringen av forflytningen skjedde, det fikk fangene beskjed om, enten samme dag som de ble overført, eller kvelden før. Når det gjelder da omfanget, det ble avtalt at avtalen skulle gjelde for 500 fanger. Ved besøket 2011 var det 675 fanger som var i Tilburg fengsel. Innsatte klaget over at de gikk ned i lønn sammenlignet med om de hadde sonet i Belgia. De hadde CPT, så på det, så hadde de brukt uttrykket much lower wages, altså betydelig mindre økonomi for de som satt der. De særlig sårbare guttene i fangeklientellet ble særlig hardt rammet. Det var svært begrenset yrkesutdanning, svært begrenset vanlig utdanning og begrenset kulturtilbud. CPT advarte også å prioritere fanger med lang soningstid, og dette har jo aldri vært påpekt her, at det man gjorde var at man avbrøt rehabiliteringsopplegg som var i gang, og brøt kontakten med de som stod for rehabilitering i mesterskap til Belgia. De ble uforholdsmessig hardt rammet av denne overføringen. Og alle fangene som CPT snakket med, som var overført der, de opplevde overføringen som en tilleggsbelastning i forhold til hva de opplevde i mesterskap til Belgia. På tross av en ekstrem overbelegg i belgiske fengsler, så opplevde de overføringen som en tilleggsbelastning. Og CPT bekreftet dette, sier at forhold som lav lønn, avbrutt rehabilitering og avbrutt kontakt med pårørende var et sterke argument for at denne ordningen ikke var særlig smart.
også noe hvor de sier i et sted i sin rapport, så sier CPT at jeg skal ta det på engelsk og prøve å fortsette det, however, as a matter of principle, a prisoner who has been sentenced to imprisonment in one state should not, on the basis of an administrative decision, be forced to serve the sentence in another state. Citat slutt. Og de viser da til Europarådets konvensjon fra 83 om overføring av fanger. Så oversetter det, så står det som sånt at som et prinsipielt utgangspunkt, så skal en fange som dømt i en stat, ikke på basis av en administrativ beslutning, bli tvunget til å flyttes til et annet land. Og det var også et klart funn at alle de som var overført, var tvunget til å gjøre det. Det var veldig få som frivillig, bare få unntak av de som frivillig ville flytt. Helsetjenestene. Helsetjenestene var primærhelsetjenesten, er dekket i tilbud av nederlandske myndigheter, men spesialisthelsetjenestene er dekket av belgiske helsetjenester. Jeg går ut fra at noe sånt er jo helt urealistisk i forhold til Norge. Hvis Norge skal kjøpe her, og at man skal da begynne å flytte folk til Norge for enhver konsultasjon med spesialisthelsetjenester, og lurer på hvordan dette skal faktisk utformes. Samtidig så viser det seg at disse overføringene til belgiske helsevesen fungerte ikke. Til slutt så ville ikke fangene motta spesialisthelsetjenester fordi det var så mye byråkrati og avbrekk og transporter frem og tilbake mellom Nederland og Belgia, og da snakker vi om små avstander. Og etter hvert så ble dette nesten ikke brukt, det ble ikke henvist til spesialisthelsetjenester. Konklusjonen er ganske klar at det også da på helsetjenester nå er en veldig dårlig løsning. For det var jo på den tiden CPT var der, var det 650 innsatte. Vi hadde til sammen under en full stilling tilsvarende for en annen praktiker i fengsel, og det var en klart underkapasitet i helsetjenester. Det er ressurskrevende. Det var i tilbygg 480 nederlandske betjenter. Helt riktig at det er nederlandske betjenter. Og 18 da administrativ personale fra belgisk fengselsvesen. Konklusjonen er jo, og i tillegg så var jo, at det var jo, selv med Belgien og Avland, det var betydelig språkproblem. Særlig en god del av belgisk befolkning snakker bare fransk, og som er et ikke-språk i Nederland, og informasjon var ikke fransk betjent, men skjønte ikke fransk. Og hvordan, jeg tror heller ikke det er så fryktelig mange som Thomas sier, det er ikke så mange betjenter som kan norsk eller nederlandske fengsel. Jeg har bare lyst til å nevne at disse, jeg synes det er merkelig at ikke disse erfaringene er trukket frem og tillagt større vekt. Og det som også har sett var at ting som var i denne avtalen, som kanskje på Pysegård, ble gjennomført i praksis på en del områder, hvor dette viser seg å ikke være mulig. Takk.